Da er endelig Farmen og Torp i gang på TV 2, og jeg følger det hele på TV 2 Play, og jeg ser alltid Farmen på natta, i forkant, natta i forkant av TV-sendinga. Men disse videoene jeg skal lage om Farmen fremover, noen skal jeg legge ut etter TV-sendingen sitte røper noe da, ifra programmet. Nå skal jeg prate litt om første programmet, som gikk tirsdag den, ja, nå i kveld, tirsdag 17. september, da var det premiere. Jeg skal bare si litt om folka, liksom, for første omgang, og skal jeg komme tilbake med sånne ukentlige oppdateringer etter tvekampen på søndaga. Jeg tipper det blir ukentlige oppdateringer, mulig det blir etter hver episode, det er jeg litt usikker på, derfor så han, det går jo 3 episoder i uka. Men jeg er litt ubestemt mens jeg kun lager video etter tv-kampen, men skal lage video etter hver tv-sending, der får jeg se an litt. Det var jo flere sterke personligheter på Farmen i år. Sterkeste personligheten, det var nok han kjøpmannen fra Jaren, jeg husker ikke da han hadde seg farten. Men han som var med helt i starten, med denne lua, denne gammeldags drakta han hadde på seg, han var veldig frem på, han var veldig sterk personlighet som kommer til å få så mye av, tror jeg. Han kommer til å prege mye av Farmen i år, tror jeg. Så sant han får bli med. Vi vet jo aldri hvor lenge han får bli med. Det hender jo ofte at de sterke personligheter går tidlig, så er det ikke noen garanti for at han får bli med så lenge, men da får vi se han. Nå vet ikke jeg, men jeg kaller han en favoritt for min del. Jeg synes han ble litt for brautet og litt vel dominerende, så han... Men på andre siden så tror jeg han vil være med å skape mye god TV. Så på grunn til det så vil jeg at han skal bli med en stund, men jeg tror ikke jeg vil at han skal vinne hele greia. Det var en annen sterk personlighet som var med, det var hun dama som ble storbonde. Tanja, var det ikke Tanja hun het? Jo, jeg tror at Tanja het. Hun virket, liksom i starten virket som en snerpe, men så fikk jeg litt bedre inntrykk av etter hvert. Men hun er også en sterk personlighet som også kan bli veldig dominerende, som skaper både god TV og drama på gården. Så jeg håper også hun får bli med ganske lenge, for det er hun og han der fra Jarn, kjøpmannen, som jeg tror kanskje vil bli de sterkeste personlighetene i år. Så de skal jeg følge litt ekstra med på, de to. Og så var det han Glenn da, som var, han er vel eldste mannen på gården, tror jeg. Han er eldst, 56 år, tror jeg han var. Det kom jo fram på slutten av episoden at han har samboeren sin på gården. Det var jo hun der som jeg ikke husker navnet på i farten, hun, samboeren hans. Hun var jo mye yngre, hun er 31 år, han er 56, så det er 25 år som skiller dem. Og deg seg selv er noe som kan skape konflikt rundt blant en del fordomsfulle folk. Det er mange som har fordommer mot aldersforskjell. Jeg har ikke fordommet mot det. Jeg kan godt være sammen med en 20-åring, og jeg kan være sammen med en 80-åring, for å si det sånn, selv om jeg er 51 selv snart. Så ja, sånn er det med det, men det sa de kun foran kamera da. Så jeg vet ikke hvor lenge de skal holde det hemmelig på gården om det, at de er et par, liksom, for de hadde bodd sammen i 7 år, kom det fram på slutten av episoden. Og han Glenn, han hadde jo allerede drivet og flørtet litt med hun der i Tanja da. Så det står jo på beskrivelsen til morgendagens episode at det er litt sånn triangeldrama på gang på gården. Og jeg antar at det er mellom han Glenn og hun der i Tanja, og hun som bor sammen med en Glenn som ikke klarer huset navnet på E-farten. Så de tre, de kan bli morsomme å følge. Så var det Inte som jeg ble... Skal vi ikke bli betatt, men jeg synes det virket veldig ordentlig. Det var veldig pen å se på. Virket som en veldig sånn sympatisk jente. Det er hun som heter Madeleine. Hun ble ganske fort en av favorittene mine. Eller ikke det en av, men hun ble stort fort favoritten min. Blant de litt yngre på garn. Hun likte jeg veldig godt. Madeleine da, hun var veldig glad i dyr. Og det var hun som tok seg til den bikkja. Gårdsbikkja, den kom inn, Ivar, han kom. Så det var hun som først og fremst tok seg til han. Og så var det, måtte jo ha med en sånn femihomse i år, det er sånn typisk at TV-kanalen har støtt med å ha med en sånn stereotypisk femihomse, det slår nesten aldri feil. Venter på den gangen da det kommer en homse som ikke er femi, for det er sånn stereotypisk som TV-kanalen har forelsket seg fullstendig i, at du må ha med en sånn femihomse.
Nå har jeg ikke noen fordom mot homser, men jeg sliter litt med disse veldig feminine homser. De liksom byr meg litt imot. Personligheten deres byr meg litt imot. De er liksom så klamme, liksom. Og vi måtte jo ha med en slik en år, og så han, ja, jeg skal ikke si noe gære om han er sikkert en fin fyr, men for min del så synes jeg det blir litt vel mye sånne femi-homser i sånne reality-program, for å ta med min mumen til å ta seg mest feminine homsa. Nå må man ikke ta det som noe sånn kritikk til homofile, men det er liksom TV-kanaler å kritisere, og at de skal legge så vekt på seg stereotypiske folka. Så det er noe det. Jeg skal ikke si noe mer negativt om han. Det var med en Tella som virket litt sånn homsaktig, men han vet ikke helt hva jeg skal si om han var fra Elverum. Han var låtskriver og journalist, husker ikke navnet hans i farten. Men han virket veldig ordentlig og sympatisk, så han håper jeg kan bli med i stund. Og det morsomste av alt, det var jo at mentoren på farmen i år, han har vært med før, han har vært med på... Jeg har vært usikker på om han var med henne, om det var mulig det var ifra Tangen, da de var på Ligård på Tangen. Det er mulig det var da, for han var jo hedmarking da. Og nå var han jammen med mat nede i Solør, så han var morsom å forstå, for han likte jeg veldig godt da han var med. Han er på en måte favorittmentoren min i farmens historie, så er det han som er farmentor i år. Så det var moro å se han at nå, så det skal bli artig å følge han videre, for han likte jeg veldig godt. Han har sånn morsom personlighet, for å si det sånn. Og sterk personlighet og veldig karismatisk fyr. Da har jeg sagt litt om noen av deltakerne, og så har vi hun der kortvokste, hun der Miriam, vet du. Hun virker veldig sprudlende å bli, da, men liksom, hun blir sånn midt på tre for min. Det har smitt noe sånn spesielt forhold til, eller om jeg skal legge som en favoritt, om jeg skal legge på ei, jeg håper går ut fort, så tror jeg hun ligger litt mer sånn midt på tre for min del. Men hun virker sånn å... Hun blir nok en del fokus på fremover, tror jeg. Kanskje ikke bare for det er kortvokst, men for det er liksom den er, da, for å si det sånn. Så nå er det tid for, altså i natt da, så skal jeg slå farmen for onsdagen. Og nå får jeg se da, vi kommer tilbake med en liten prat at onsdag kveld etter TV-sendingen. Eller vi venter til søndag, der vi har ikke bestemt meg for andre. Jeg har spørt litt om mye der å si om hver episode også. Hvis det er noen episoder, det er så veldig mye å si om, så kan det hende jeg drøyer til etter søndagssendingen. Men hvis det er noe som skjer i episoder jeg har lyst til å prate om, så kan det hende det kommer noen flere episoder innimellom til å ta seg i farmen-videoene mine. For det har jeg gjort som en tradisjon at jeg lager videoer her, følger hele farmen. For hver uke da, så følger jeg farmen her på YouTube-kanalen min. Så lik du farmen og ser på, så kan du gjerne holde uttrykk etter disse farmen-videoene mine her på kanalen min.